Hvordan spill skal jeg spille I dag? Et hint, et skip. Yes! Det handler om pirater, nok en gang. Pirater liksom det nye temaet for tida, men likevel, det funker ofte, for det pirater. Pirater og ninjar alltid gøy. Dette Pirate Tunes. Etter Pirate Tunes så skal du være en pirat, og du skal dele bytte og bygge skipet ditt, og bare samle på de beste ressursene. Og til slutt så det poengtelling, enkelt rett. Hello! En skattekiste. Vi passer oppi her. Her oppi så det masse godt å finne. Og vi må by på det som oppi der med våre pirater. Og du ser, hver spiller har hvert sitt skip, som litt lite akkurat nå, men det skal fort bygges ut og bli mye rikere på ressurser og andre ting. Men vi bare begynner å spille og flipper kista. Sånn. 1, 2, 3. Selve skattekista ganske grei. Du legger ting skjult sånn, og så kan du snu det opp ned. Og du har sjansen for at ting sklir ut, ikke sant? Nei, jeg tenkte på det. Så den ramme som går rundt hele kista, du ser at brikkene faller ut med det første. Så når du legger lokket opp og snur det rundt, så faller det ikke ut. Så det veldig godt tenkt. I kista så finner vi nye biter til skipet vårt. Disse her kan legges I skipet, og her har vi da oppgraderinger på skipet som legger opp skipene igjen. Nå skal alle samtidig legge ut sine brikker og by på de forskjellige elementene her, med alle sine arbeidere, kan du si. Vi holder på sånn, helt til tiden går ut, men tiden går ikke ut før noen velger å snu timeglasset. Sånn. Og du ser, det renner veldig fort ut. Når den ferdig å renne ut, så stopper all form for budgivning, og runder ferdig. Da deler vi ut. Gul har det mest på denne. Ok, han får den. Så gul får delt denne biten her, og legger på skipet sitt. Grønn for denne, og rød for disse to bitene her. Det som igjen av disse oppgraderingsbrikkene, det havner på sjøen. Og vi har en siste sånn, kinesisk auksjon om å få disse. Det veldig enkelt. Hver spiller tar mynter I hånda si. 1, 2, 3. Ok, han spiller en vant første valg, så han velger en sånn en. De andre som bøyer på auksjonen får også velge en brikke. De resten går ut. Disse brikkene legges opp på skipene, og du kan få poeng I slutt å spille på det. Spillet veldig tilgivelig. Altså, du ønsker å samle inn ikoner på disse delene her, som matcher da med andre ikoner på de andre delene. Så hvis du har gjort en feil, så kan du rett flytte på det uten problem, og det så veldig tilgivelig altså. I tillegg så ønsker du å samle på disse ikonene her, som går på de grønne. Du ønsker å samle på luksusgjenstander som går I vinduene, og flagg på skipet, og mannskap på skipet, og våpen på skipet. Alt dette gir poeng I slutten av spillet. Og poengene ser du her, de hjelper en ganske lange lista, så kanskje ikke bryr deg så mye om dette, bare samle så mye du kan. I tillegg på baksiden så står det spillets gang, så hvis du kan reglene, så det bare å følge alle disse trinnene her. Så, spillet kjempetilgivelig, og det bare å score på slutten av spillet og se hvem som har vunnet. Så I slutten av spillet så scorer du for å ha flest flagg, du scorer for å ha flest penger, du scorer for å ha størst skip, du scorer for å ha flest passende features, altså ikoner på skipet ditt, du scorer for å ha mest grønne, du scorer for å ha mest forskjellige grønne, du scorer for så mye du scorer på. Og for å holde orden på dette her, så får du sånne markører som sier at du fikk bonus for det. Og etterpå teller du bare opp hvor mye poeng du har fått, og så ser du om du vinner eller ikke. Spillet uhyre enkelt. Du spiller noen runder, og så etterpå det ferdig, og du har det gøy underveis. Så dette ikke et dypt spill I det hele tatt. Det ikke noe du må ta for seriøst, for auksjonen veldig kjapp. Du må sette ut brikker med hurtighet og samtidig finne ut hva du har lyst på. Og du må konkurrere med de andre spillere, så det ikke alltid du får det du vil. Og spillet føles underholdende, rett og slett. Altså, det ikke et voksenspill. Det et spill for unge, eller for voksne som har lyst til å ha noe avslappende å spille, samtidig som de har det gøy, for det... Det gøy å spille det. Absolutt. Det bare, det ikke så utfordrende. Du bare spiller for å ha en morsom tid, og det det spillet skal handle om. Så jeg synes Pirate Tunes passer veldig godt for sånn type spill, at du bare slapper av, har det gøy, og samtidig så flyr tida. Og ja, det jo valg du gjør, og du må passe på å gjøre de riktige valgene. Og, så. Pirate Tunes absolutt et interessant spill, som jeg kan godt spille når jeg har litt død tid, eller noe sånt. Så absolutt en anbefaling hvis det den type spill du ute etter, eller spill med barn som går I skolen, da, som har lyst til å ha det moro, som kan samle på sett og prøve å optimalisere da, for å få de riktige poengene. Så dette passer veldig godt for den målgruppen de har satt seg, og tommel opp, uten problem. Ok. Takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper jeg ser deg igjen neste. Og husk, hvis du har lyst til å støtte prosjektet mitt, stikk inn på Patreon-kontoen min på patreon.com/takas. Så kan du se der hvordan du kan støtte meg, og hvordan du kan påvirke hvilket spill jeg skal ta og anmelde I fremtiden.
Og gjerne sette i gang en tilbakemelding på videoene mine, gjerne i YouTube-videoene mine, eller på Blogging eller på Facebook, sette veldig stor pris på det. For jeg ønsker tilbakemelding og finne ut hva jeg gjør bra, hva jeg gjør dårlig, hva du ønsker å se i fremtiden. Ok, takk for nå.